Og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Hvis du aldri har vært der før, eller ikke vet hvem jeg er, så skal jeg straks fortelle deg det. Men jeg kjenner at nå er jeg veldig klar for å komme meg ut av disse klærne. Så jeg har en sånn one piece her ved siden av meg som er helt fantastisk, som jeg bare skal hoppe rett inn i nå. I'll be right back. Så møter jeg ingenting som er bedre enn å skifte inn i liksom koseklær etter en lang dag. Ja, hei og velkommen, som sagt. I dag så ser dere kanskje allerede, og på titlen også, at vi skal gjøre noe litt annerledes. Jeg synes også det er veldig gøy at jeg får lov å gjøre dette her i samarbeid med Foreo. Hvis dere ikke har hørt om Foreo før, som jeg tror de fleste av dere har, men de er veldig kjent for den rensebørsten deres Luna. Ja, de fleste av dere har sikkert vært borte i disse her før på et eller annet sett og vis. De er helt fantastiske. Jeg kjente at i dag var det veldig deilig at jeg skulle filme denne videoen, for i dag har vært en full dag. Jeg har gjort masse ærender. Jeg har vært på et superspennende møte. Ja, som sagt, det har vært en full dag med masse ting, og nå er vel klokka nærmere 10:30. Kvart på 11. Jeg har lagd meg te. Jeg har tatt på meg denne veldig søte onepiece-en. Se på den her da. Til og med hale. Herregud, jeg lover, jeg er sånn 3 år i hodet. Dere har jo spurt noe helt siden jeg startet med YouTube. Sandra, kan du ha en kveldsrutine? Kan du ha en kveldsrutine? Kan du ha hudpleierrutine? 2 år senere. Etter jeg har renset huden og tatt av sminken, så skal jeg også ta en maske. Og da tenker jeg også å lure litt av Q&A inni her også, vet du. Så dette blir da en chill spa, get unready with me, spa, nei det sa jeg kanskje. Ja, night routine, but not routine, but a little bit routine, skincare routine, but not totally skin routine. Ja, vi skal kose oss da for å se det sånn. Så lag deg litt te eller kaffe, og så skal vi egentlig bare hoppe rett inn i det. Ja, ok, så det jeg begynner med når jeg skal liksom starte kveldsrutinen min, er å ta av sminken. Selvfølgelig, hvis jeg har på sminke, så tar jeg sminken. Det sier seg selv. Men ja, dere skjønner, jeg tar av sminken. Da gjør jeg det som oftest bare med enten en sminkeserviett, eller bare en oljetyp. Så går jeg inn med rens, og det er da hun her kommer inn i bildet. Ja, dette her er da en Foreo Luna Mini 2. So extra. We like it extra. Dette her er da en rensebørste, og i stedet for da å bruke fingrene til å massere inn rensen, så bruker du denne. Den har en få-knapp, så begynner den å vibrere. Og da tar du bare den sånn rundt om i ansiktet, sånn, ikke sant? Og det som er så genialt med den her, at den kommer ordentlig ned i porene, og virkelig får... Jeg tror ikke dere skjønner engang hvor stor forskjell den her gjør, og den er da altså 99,5% av sminken og døde hudceller og alt som legger seg i oppå huden din. Ja. Ja, også den night-rensen til Foreo. Den har sånne små korn i seg. Den er veldig, veldig god, og i hvert fall sammen med Foreo, for da føler du virkelig at du får en sånn skikkelig clean opplevelse. Og så etter det så går jeg inn med han her, og han her er litt spennende. Dette her var sånn når jeg først så det her produktet og hørte om det, så var jeg sånn, nei. Men det dette her er da også Foreo Espada. Det høres veldig spansk ut. Espada. Hva skal man kalle det? Verktøy? Maskin? Det er ikke en maskin, men det er ikke et verktøy. Dere skjønner. Dette er da noe som skal hjelpe mot kviser, eller akne. Så det du gjør er at du skrur den på. Der er knappen. Da kommer det sånn rødt lys. Dette her er da laserfokusert blå-LED-lys. Ja. Jeg har ikke fått testet den her sånn kjempe lenge. Men så lenge som jeg har fått testet den på de kvisene jeg har, så vil jeg helt klart si at den har redusert størrelsen og hvor hissig kvisen er. Så jeg er faktisk veldig imponert over den her så langt. Jeg ville forresten nevne at jeg gjør jo da hvordan jeg tar av min sminke og min kveldsrutine. Hvis dere ikke har fått det med dere, så la jo faktisk Selina ut hennes morgen- og kveldsrutine i går. Hvor hun da viser hvordan hun bruker noen av produktene, hva slags hund. Ja, der var du ja. Hva slags produkter hun bruker til både morgen og kveld, og videoen ble bare superfin og så koselig, og nei, hun er så sykt flink. Vi bruker jo alle forskjellige produkter, vi har jo alle forskjellige hud og tips og ja, erfaringer, så gå og sjekk den ut og gi henne some love. Gi henne som love. Give her some love. Nå tenkte jeg at jeg kunne kjøre på med en maske, og ettersom at huden min er ganske problematisk for å se det sånn. Denne masken her har jeg elsket når huden min er sånn som den er nå. Dette her er The Body Shop sin Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Dritgod hvis du har problematisk hud, så jeg kommer bare til å kjøre den på der hvor jeg har disse områdene. Jeg har bare, huden min har ikke vært snill med meg i det siste, eller? Vi kan vel si det sånn at jeg har ikke vært snill mot huden min i det siste. Ja, for det blir vel egentlig mer riktig. Egentlig de siste månedene nå, for min del, har bare vært
stress. Ja, jeg føler at det går skikkelig, skikkelig ut over huden. Jeg googlet meg faktisk frem til det her, fordi altså, hva gjør man ikke når man er syk? Man googler. Jeg fant faktisk ut at hvis man stresser mye over en lengre periode, så går det ut over immunforsvaret ditt. Derfor kan man bli fortere syk, og jeg bare, det har makes a lot of things. Hvis dere har hørt at jeg har vært mye forkjølet og sånn i det siste. That's why. Altså egentlig de siste månedene for meg, hvis jeg kan bare bruke ett ord, prestasjonsangst. Å ha prestasjonsangst når ting ikke vil jobbe med deg, og når filer blir borte, og ting du ikke har kontroll over bare skjer. Det er så slitsomt, og det er så mye sånn unødvendig stress. Jeg bare går og vasker hendene mine, sånn at jeg ikke går rundt og tar på ting. Denne masken skal sitte på, altså til den tørker. 10 minutter til en halvtime. Si hei til Livi! Livi er hunden til Olivia, og jeg og Bea passer henne nå. Egentlig fordi at jeg er så sykt hundesyk. Jeg har så lyst på hunden. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre av meg, for jeg har så sykt lyst på hunden. Så jeg prøver bare å låne alle hundene jeg kan. Men nå som jeg sitter og virker, holdt jeg på å se tørker, så kan vi vel ta litt spørsmål. Jeg har spurt dere på Snapchat om dere kan sende inn litt spørsmål. Vi kan egentlig bare starte. Dette her spørsmålet har jeg fått veldig mye det siste, siden jeg snakker veldig mye om duftlys. Og da er det en som spør her, vil du ødelegge lukten og tenne flere duftlys samtidig, eller går det fint? Jeg vil si det går fint, jeg liker veldig godt å tenne flere duftlys. Altså selvfølgelig vil det jo lukte mer. Det er jo dufter som ikke går bra sammen, og så er det dufter som går veldig fint sammen. Det må man egentlig bare prøve seg litt frem på, tenker jeg. Hva tror du YouTube/sosiale medier forandrer mest med livet ditt? Jeg har jo snakket om dette her før, men jeg ble på en måte født veldig genert. Jeg har alltid vært genert. Jeg føler bare å være foran et kamera og snakke til dere, og alt det har gitt meg, og de mulighetene det har gitt meg. Det har gitt meg så mye i forhold til hvordan jeg har blitt som person, da. Og jeg har jo funnet en helt annen side av meg selv. Det ble veldig dypt her, men faktisk, jeg har funnet en helt annen side med meg selv, som er mye mer utadvendt. Veldig glad i å bli kjent med mennesker. Veldig glad i å prate. Veldig glad i å, som sagt, bare det motsatte av det jeg var før omtrent. Det er i hvert fall det jeg tror har forandret mest med meg og livet mitt i forhold til YouTube da, og sosiale medier. Jeg vil jo si det er veldig positivt. Neste spørsmål her har jeg også fått en del i det siste, og det er, har du en adresse der vi kan sende post til deg? Og det har jeg. Den har jeg fortsatt, så den er i Asker. Den er det bare å sende ting til. Den står alltid linket nede i infoboksen. Nå som det er vlogmas, så har jeg kanskje lyst til å bli flinkere til å hente pakker og åpne pakker som kanskje dere har sendt. Det synes jeg hadde vært veldig, veldig gøy. Gjerne gi meg en liten kommentar på det, om det er noe dere også er gira på. Ok, det er spørsmålet her. Hva hadde du gjort om du en dag våknet opp på en gård på Toten, og måtte drive den helt selv? Jeg vet ikke, jeg hadde jo sikkert fått det til på et eller annet sett og vis. Jeg måtte jo sette en del på YouTube og googlet meg en del frem. Det verste var at når jeg var liten, så drømte jeg om å bo på gård. Med hester, og griser, og høner. Et sted langt, langt inni meg, så er det et lite gårdsønske også. Så det kan man, ja, det kortet fint. Ok, jeg har fått et spørsmål fra en gutt her. Når skal vi ta en øl sammen? Jeg drikker ikke øl. For your information, jeg liker ikke. Men jeg er veldig glad i kaffe, så det er bare å si fra og ta meg med på kaffe. Og hvis du betaler den, så blir jeg veldig glad. Med mindre jeg har en gratis kaffe på 7-11-kupongen min, da skal jeg ta den selv. Nei, vet du hva dere? Sånn dates og sånn, det er faktisk noe som skremmer meg. Jeg elsker å bli kjent med nye mennesker. Men med en gang vi begynner å snakke om litt sånn romant... Nei, jeg kjenner jeg får helt vondt. Det er jo ikke rart jeg er single. For meg. Ok, vi har fått en video her av Jonas. Hva er det du vil, Jonas? Excuse you? Hvorfor er du så dårlig YouTuber, spør Jonas. Vel, jeg vet ikke, du får spørre de 35 000 subsa jeg har da. Neste spørsmål. Skal du lage merch? I så fall, please lage hettegentere. Vet du hva dere, er det en ting jeg har skikkelig lyst til, så er det å lage merch. Altså, merchandise er jo klær, eller typ kopper, eller hatter, eller ting som har noe som relaterer til meg da. Men jeg har veldig lyst til å lage klær. Jeg har jo så sykt klart bilde av hvordan jeg ville laget merchet mitt, og hvordan det skulle vært. Og jeg vil egentlig bare lage et klesmerke, rett og slett. Jeg har skikkelig lyst til å lage et klesmerke. Åh, det hadde vært, det er faktisk en drøm. Jeg kan lage merch nå gjennom noen andre sider, men da blir det veldig vanskelig for dere å ikke minst få tak i. Det blir over nett, man får ikke prøvd. Det blir dyrt, det kan bli toll, og det blir frakt, og det, ja. Jeg synes at deres opplevelse med å handle da det som vil bli mitt merch, det skal være bra, og det skal ikke være tungvint, eller kjempedyrt, eller ja. Så jeg venter heller litt sånn at jeg er sikker på at det som kommer, og det jeg setter navnet mitt på, det blir, Er du forelsket, er det en som spør. Nei, bare Cole Sprouse. Åh, kan han bli min? Var så snill. Det var en som spurte om, vil du være venn med meg selv om jeg spiste ananas på pizza? Nei. Nå ser jeg at det er på tide å ta denne masken. Jeg bare går inn med en varm, fuktig klut.
It's off. Åh, det noe med den masken her som bare roer ned. Som, hvis dere har sånn som meg med større områder med uren hud, den helt rå. Så da en kombo av Foreo vaskebørsten, den kvise LED-lys espadene og den her. Jeg ser frem til at huden min kommer til å bare se bambu ut om noen uker. Og nå er vi da så rene som vi kan bli. Så skal jeg bare gå inn med en fuktighetskrem, altså en dagkrem, eller hva enn du liker å kalle det. Dette her, jeg sverger til den kremen her. Dette er Clinique sin Moisture Surge. Det som er så sykt digg med den kremen her, den kjennes ut som vann på huden din. Det som er med den her, at den gir så riktig mengde fukt. Du blir ikke sånn tett. Du føler ikke at den tetter igjen noen ting. Og sist, men ikke minst, går jeg inn med øyekrem. Dette her er Kiehl's in Midnight Recovery Eye. Denne her er ekstremt drøy og ekstremt fuktighetsgivende. Så hvis du er veldig tørr under øynene, så er dette dritig. So yeah, here is the finished look. I hope you like it. Men det dere var faktisk alt det jeg har for i dag. Jeg tror ikke jeg skal ta og svare på noen flere spørsmål heller. Jeg pleier alltid å svare på alt for mange spørsmål, og når jeg sitter og redigerer så blir jeg sånn, why do you never learn? Så jeg prøvde å begrense meg litt, men hvis dere girer på en egen Q&A-video, så kan vi selvfølgelig alltid fikse det. Men jeg håper virkelig dere likte denne videoen, og at det var litt annerledes. Jeg har ikke gjort sånn her type video før, og det er jo en veldig rolig type video for å være meg. Så gjerne gi meg litt feedback på det. Jeg kjenner jeg litt sånn litt stresset, men jeg håper dere liker det. Nå har det seg sånn også at jeg har klart å fikse en rabattkode. Ei rolig, eller rolig, det skal jeg ikke si, for den er ganske så bra. Så det er da altså 25% jeg har klart å skaffe dere avslag på, så jeg kommer til å legge link ned i infoboksen. Det er bare å bruke Sandra25, så er jeg da. Minus litt cash money flow, vet du. Bare hyggelig. Men dere, jeg håper virkelig, virkelig dere likte denne videoen, og nå ser jeg at klokka er 10 på 1. For jeg klarer jo ikke å gjøre noe før natta. Men jeg har koset meg masse, masse med dere i, eller noe som føles med dere i kveld. Jeg synes dette har vært kjempekoselig. Og om dere vil, jeg skal fortsette med litt sånne, ja, sit-down, snakkevideoer, spa-kvelder, chat-videoer, girl-talks, sånne type ting. Gjerne igjen tommel opp, eller la meg vite det i kommentarfeltet. Og sist, men ikke minst, må dere huske å subscribe hvis du ikke har gjort det fra før. Gjerne trykk på bjella rett ved siden av, da får du varsel hver gang jeg poster. Jeg har blitt flink med å poste i det siste. Utenom det, så har ikke jeg noe mer å si. Jeg håper dere likte denne videoen og har hatt en fin dag i dag, og får en fin søndag videre. Og husk at jeg er veldig, veldig glad i deg. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste video. 1, 2, 3, fuck it!